Er du glad i å stelle i hagen? Da vet du at litt kjærlighet om våren gir god avling senere på året. Sånn er det med pensjonen din også. Steller du godt med pensjonskontoen din nå, vil du gi den bedre vekstmuligheter til den dagen det er på tide å bruke pengene. Og med egen pensjonskonto har du god kontroll og oversikt. Du velger selv hvordan pengene skal investeres. Vi mennesker er forskjellige. Noen lever godt med å ta litt risiko, og andre vil heller ha det trygt. Hvis du velger å investere pensjonen din med høy andel i aksjemarkedet, bør du forvente høyere avkastning enn om du sparer mer i renter. Men risikoen er høyere med aksjer. Det betyr at pensjonspengene vil svinge mer i takt med hvordan verden rundt oss endres. Rentesparing svinger mindre, men har normalt lavere avkastningsmuligheter. Historisk sett har man tjent mer på aksjesparing enn rentesparing, spesielt hvis du har et langsiktig perspektiv. Og jo yngre du er, jo lengre er det til pensjonen skal brukes, og da tåler du normalt litt høyere risiko. I egen pensjonskonto kan du selv velge om du vil investere med høy, moderat eller lav risiko. Du bestemmer helt selv, og du kan endre når du vil. Du kan til og med velge deg konkrete fond du selv finner interessante og kjenner godt. Husk å velge den aksjeandelen du føler deg trygg på, og sikre at du er godt spredd på ulike land og regioner. Og så hender det oss alle. Tiden går. Da er det viktig å ikke glemme at når sommeren er over, er det på tide å nyte høsten. Da kan du lene deg tilbake og tenke at det var bra du stelte godt med avlingen tidlig i karrieren. Stell godt med egen pensjon.